Ja. Da det tid dags for julebrusmaking I dag. Ja. Jeg har altså bestemt meg for å arrangere julebrusmaking. Jeg skal arrangere to kvelder, en I dag og en på søndag. Hvor jeg da rett og slett har handlet inn så mye brus at det hjelper. Og så skal vi både blindteste og vanlig teste julebrus og kåre en vinner. Selv om jeg ikke helt 100% klar enda, og må egentlig må jobbe hele dagen på noen andre ting for det, så jeg litt stresset for at det ikke blir helt ferdig til det faktisk begynner da. Men det jo med brus, sant? Det bare å ha brusen, og så sette seg ned, og så begynne å smake. Ja. Stine ligger og søver enda. Hun skal våkne opp til havregrøt, og skal hjelpe meg. Først skal vi I podcast. Studio, og vi skal I noen møter og sånn. Og så skal vi handle de siste brusene. Altså, jeg har vært på sikkert 5 forskjellige butikker for å handle. Jeg har ikke bil heller, sant? Så jeg må bare gå og bære 100 flasker brus fra sted til sted. Kan ta en tekst da, men det sitter litt lagt inn der jeg skal innrømme. Ja, det kosemorgen her? Nei, jeg synes det bra. Jeg føler meg som tenneringen I huset. Mamma, ikke filme! Så nå det noen som har meldt avbud som servitør på brusmakinga. Det sikkert mange som har lyst til å være, men jeg tør liksom ikke be folk om tjenester da, fordi at folk har jo sikkert andre ting å gjøre. Jeg kan ikke helle 15 bruser opp etter 40 mennesker selv. Jeg har ikke noe kjenne til det. Det skal være verdt også. Jeg skal løse det på en eller annen måte. Men først skal jeg I studio. Vi sjukker at ballongen skal først I studiopodde, så skal de på brus... Smaking, smake litt brus. Og så skal de på en boklanseringsfest. Vil du ta et bilde av meg med den bakgrunnen? Spilt inn podcast, Stine har glemt ballongen I studio, og jeg har pirket på en kvise som jeg har, men jeg har også printet ut... Ark til blindtest. Brus blindtest smaking. Nå skal vi bare gå innom en ny, kjøpe litt flere brus, prøve å få frakta det på en praktisk måte ned på Humlegjøscene for kvelden. Har du vurdert å kjøpe det bil, eller? Julebrus, ja. CB skal jeg ha. Ja. Ja. Selv om det fake, vil jeg fare CB. Nå skal det lures. Det mer enn det her? Nei, jeg tror jeg har det nå. Oh lord, sier jeg bare. Nå omsider snart brusmakingen her. Biblioteket. Printet ut 200 ark med brusmaking oversikter. Men så kom jeg på at jeg må brusblogge I dag også, fordi at jeg har jo en julekalender. Og så det så rotet det her, jeg får helt smatt av det. Skulle jo egentlig være et julehus dette nå. Og stakkars juleneke står der. Fuglene skulle jo ha kost seg med det ute dem. Jeg har ikke fått tid til å henge opp. Men det viktigste her og nå brusmaking. Det blir en festkveld av en aften, og jeg ganske forberedt faktisk. Jeg bare later som at jeg ikke har helt oversikt. Så den som har kommet til Njø, og har begynt å pynte litt på bordet hans. Dette blir jo nydelig. Det blir jo litt sånn skudt med nissa og sånn, men det bare at noen skal ta nissa mine etterpå. Sånn at da blir ikke nissa I dag. Vi sa til deg, kamerat, vi har en joker. Hæ? Nei, altså, vi har en joker som da Villa Paris.
er ganske lure, litt av like julebrun julebrus. Kanskje må jeg kanskje hjelpe med det når folk kommer. Jeg skal bidra med det selv også, men at man på en måte fordeler dem ut, og så er det sikkert noen som to, og så er det noen som tre. Men vi må bare gjøre at alle har det hyggelig sammen, og bli litt kjent. Ja. Ok, så vi skal... Var det som matchmaker så? Nei. Ja, altså, jeg har nå vært lærer da, så jeg kan da ta en sånn bli kjent leik. Eller sånn rundt alle skulle huske navnet. Så må du se han kom. Og så var Hanna, og så sier så fin du er i dag! Reis dere opp nå! Snu deg til person ved siden av deg, ta den i hånden, og så sier du så bra du ser ut i dag! Nå var det den kvalitetsbrusen kiwi... Fysj, så dårlig ut. Å vinne av årets julebrustest 2019 med brusbloggen er... Rudolf og Nissen. Han var ganske bra også. Ja, da det to bruskveller overstått. Da må jeg si at jeg litt imponert over egne ferdigheter. Hva brus gjelder, eller hva et sånt arrangement gjelder. Jeg tenkte at det kom til å bli helt fullstendig kaos. Fordi det blir det jo alltid, selv om du liksom har planlagt. Fordi du aldri har gjort det før da. Men det gikk faktisk altså så smertefritt at jeg kunne ikke gjort det bedre, si. Ja. Så med gode hjelpere, med god hjelp. Herregud, det var helt fantastisk. Alle var glade, alle var glade i brusen. Det var verdt de utgiftene jeg hatt for dette. Og synes det var en god investering i min livskvalitet. Så nå har jeg med en liten sixpack igjen. Så jeg koser meg med det.